Velkommen tilbake til den langtlevende serien som vi har gående på Kodesnutt nå for å lære oss OCaml som språk. Og da ser vi på mange forskjellige funksjonelle konsepter som vi har introdusert i tidligere episoder med JavaScript, og så ser vi nå hvordan de er i OCaml. I forrige episode så vi på tupla, og den før det så vi på lista. I dag skal vi se på en annen måte der du kan gruppere informasjon, og der vi kan lage egne typer, som er komplekse typer, som refererer til andre primære datatyper igjen, og det er da records. For eksempel, jeg kan skrive her en ny type som heter hero, og det er da, tar inn et navn, som en string, og en alias, som også en string. Så her har vi da generert opp en ny type, en record-type, som består av navn og alias. Så hvis vi nå da skriver en record på det, for eksempel Black Panther, så et objekt som er Black Panther, som har name til T'Challa og alias Black Panther, så er det en type av hero. Det OCaml gjør da, at den går inn og ser på at, ok, når jeg da har name og jeg har alias, så matcher jeg opp med den typen som er hero. Jeg kunne ha spesifisert det automatisk også, eller manuelt, med å skrive hero her, men på grunn av den type inferringer som OCaml har, så ser den at den signaturen her matcher opp med det objektet, så derfor tar den å passe inn på den måten. Sånne records i OCaml er value types type, som den kan sjekkes på om verdien er det samme, i tillegg til referansen, og du kan sjekke om referansen er lik for så vidt, om det refererer til akkurat nøyaktig samme objektet, eller om det refererer til et objekt som har den samme typen. For å sjekke på value-typen i OCaml, så kan du sammenligne det med en enkel lik. Det ser ut som en assignment, men det er en enkel lik. Hvis du da for eksempel paster det inn her, så kan vi se med at det vil bli et boolsk uttrykk, så hvis de gjør om det til en string of bool, og så piper det igjen til en print endline, så skal vi se om det blir en, vi må skrive print endline på rett måte. Kjører vi det, så ser vi at det er sant. Selv om vi konstruerer opp et nytt objekt her, så når jeg bruker enkel lik på en record, så ser jeg om value-typen, ser jeg, ok, er innholdet av den her, med name og alias, det samme som er her. Hvis du har brukt dobbelt lik, så vil det bli false, for da sjekker den på referansen, så det vil si at hvis de hadde sjekket mot den samme igjen, så er det faktisk true. For referansen da peker jeg til akkurat det samme grad. Så hvis de jo hadde tatt en let A lik Black Panther, så vil det ha referert til samme objektet, så vil det bli true når du bruker dobbelt lik. Og det vil også selvfølgelig bli true når du bruker enkel lik og ser på value-typen. Men det betyr at records er immutable i utgangspunktet, og helt igjen, det finnes en måte å ha objekter i OCaml på som er mutable, men det går vi ikke inn på her. Så sånne records er immutable, og det betyr at du må endre dem på en immutable måte som vi skal se på snart. Du kan også ha hente ut verdier til sånne records, med en for eksempel blackpanther.name, og skrive ut det. Så vi skriver ut T'Challa, så da refererer vi sånn med dot-syntax opp på recorden til name her, og refererer til name, og henter ut det. Eller vi kunne hente ut alias. Vi kan også lage en type som er inherited hero, som er på en måte heroes som har arvet sin heltestatus fra andre. Så det er en, det har også en navn. Det er en alias, men i tillegg så har den previous hero, som refererer da til hero. Så å si at for helter som har ikke blitt helt selv, men fått hjelp til andre, og arvet altså andre generasjons helter, så kan det være en ny helt som refererer til en annen tidligere helt. Så ser vi at objekter, eller records, typer, kan referere til andre sånne record-typer. Så hvis jeg har da et eksempel som Ant-Man, som er Hank Pym, som startet som Ant-Man, og så har vi nåværende nye Ant-Man, som er Scott Lang, som peker til forrige helt, som er da Ant-Man, som er et annet record som peker til Hank Pym sin versjon til Ant-Man. Og her kan vi også referere nøste objektet innover, så vi kan ta previoushero.name og peke til den versjonen inni her, og hente ut derifra. På samme måte som vi så med tupla, så kan vi også destrukturere sånne uthentinger til verdier, så vi kan si let alias lik antman for eksempel, og alias vil da peke
og printe ut på den måten der. Så nå ser vi et eksempel der inferringen ikke fungerer optimalt. For nå så ser man at det som påvirker, det som kan bli alias, det som matcher det destruktureringen, er både inherited hero og hero objektet, som betyr at den tar den siste som er definert, så det som vart om til Ant-Man her, den destruktureringen forventer en inherited hero, den prøver å ta Ant-Man, men det er en vanlig hero, så derfor vil det ikke fungere. Så at den her peker da på, sier, vi forventer en inherited hero, men du sender inn en hero, det matcher ikke opp, men du kan spesifisere at det er hero du faktisk ønsker å hente ut, og da vil det fungere som forventet. Men her ser vi i hvert fall at du kan destrukturere ut resultatet fra, eller ut properties på records i OCaml. Hvis vi ønsker å oppdatere verdier, oppdatere objekter, for eksempel hvis de kan simplifisere dette her, fjerne alt det. Så hvis de her har Ant-Man, og så ønsker jeg å gjøre om det til en ny Ant-Man, gjøre om fra Hank Pym sin Ant-Man til Scott Lang, så kan vi gjøre new Ant-Man er lik ny record, peker til gamle, og har en egen syntaks som heter with, og da kan du sette opp nye navn på det. Så name er lik Scott Lang. Så returnerer vi en nytt objekt her, som har den oppdaterte verdien til Scott Lang, det er navnet, men alias er det samme. Så hvis de henter ut new Ant-Man alias, og printer ut det, så vil det fortsatt være Ant-Man. Så da har vi oppdatert recorden på en immutabel måte. Så nå har vi sett på hvordan vi kan lage egne typer med records i OCaml, og hvordan vi kan referere til andre typer i records med egne typedefinisjoner. Så har vi sett på hvordan vi kan hente ut verdier og oppdatere verdier på records, og at records er immutable og value structures hvis vi sammenligner med en value type med enkelte lik. Vi kan også sammenligne med en referansesammenligning med doble lik, men ofte så er det enkle lik som en ønsker å sammenligne på, med mindre en ønsker å sørge for at det er akkurat samme referansen som vi bruker. I neste episode skal vi se videre på det å definere egne typer, med å se på hvordan vi kan definere variants, eller det som ofte også blir kalt union types i andre språk, og se hvordan vi da kan si at en type består til flere sett med andre typer, litt sånn som enums. Hvis det er noen spørsmål til hvordan records funker, eller andre konsepter som vi har gått gjennom frem til nå i løpet av de mange, mange episoder om OCaml, send gjerne en tweet på @kodesnutt, eller skriv på kommentarsystemet på YouTube, så kan vi svare på det der, og så kan det være synlig for andre som har muligens det samme spørsmålet.